Velkommen tilbake, vi er fremdeles med oss DJ Shink in the house. DJ make, Shink! Yo, yo, yo! Make yep. your Shink known to the world. Jeg er DJ Shink, men vi snakker om skinker, skjønner du? Fordi det er så interessant å snakke om. Ja, vi spiste burger i sted, så var det noen folk på andre siden av en vegg som bare «You like skinker?» Og jeg bare «Hæ?» Ja, Rasmus bare begynte å stirre intenst på den veggen. Selv om han stirrer på en måte gjennom veggen og på hudama på andre siden. Men for meg så sitter jeg da sånn, jeg sitter på en måte sånn at jeg kan se rundt veggen da. Og se hudama. Og så ser jeg Rasmus bare stirre på en måte gjennom veggen på hudama. Og jeg bare begynner å flir, for det, han hadde det intense blikket der, det liksom. Han var dedikert. Hadde ikke vært en vegg i mellom, så tror jeg nesten Rasmus hadde reist seg bare «Nei, du frøken! Hør her!» Yes. Nå. Nå. Nå må du passe på hva du ser det. For noe her. Ellers så sender jeg selveste dyre skink på. Og da blir det noe skink igjen til jeg. Oh! Sånn. Da skal skinka di makuleres. Da skal den vekk. Det hørtes veldig grotesk ut. Da skulle Doom jo holde ting i lufta. Åh, hvor kult hadde det ikke vært hvis du bare hadde med seg en sånn makuleringsmaskin og bare dyttet den på fiendene med. Yes. Det må jo finnes et spill med noe sånt. Ja, ja, det gjør det jo sikkert, men at det skjer sånn her bra, vet jeg ikke. Det er sånn. Rygget inn i denne korporten av. Ja, han så ganske full ut, han karen der. Han er sikkert drunk på sin egen eksistens. Wow. Ja, wow. That's deep, man. Drunk på sin egen eksistens. Ja, det går an. Full av seg selv? Ja, ja. Asch. Oh. Er det som jeg sa i dere julespillet vi har spilt? Hva er greia med månen der da? En full? Oh. Og så innså jeg at det er sånn, jeg la det egentlig ikke opp til en joke, jeg bare sa det, og så hørte jeg selv at wow! Her var det jo en dobbel betydning som jeg ikke hadde tenkt over engang. Ja. Altså, det, der du ferdig hopper rundt omkring og en julenisse eller noe? Ja, ja, ja. Åh, Gud, det var rabba. Det var så bad, det spillet. Åh, fy faen, det var så bad. Åh, og Rasmus blir bare sintere og sintere gjennom hele episoden her, og jeg blir jo bare gladere og gladere, og faen blir sint. Ja, det var irriterende altså, dårlig, ass. Ja. Du driver og hopper rundt omkring, og så tror du at du kan lande på noe. Og så kan du ikke det. Nei! Bare sklir igjennom taket. Og så dette, og så glir liksom revbarnen din ut ganske trangt over masse sånn gjære, topper, sånn spissene. Ja, ja. Yes! God jul! Ja, god jul, ja. Merry fucking Christmas. Oi. I need this, thanks. Keep up the good work. Yellow keycard. Gurt. Grotesk. Her står det noen spøkelses luts. Jeg liker at jeg står der og prater, men du kan egentlig bare gå videre hvis du ikke vil følge med. Ja, ja. Det var sånt, jeg hadde egentlig tenkt å gjøre det, men... Hæ? Ok. Det er han der som... Han der er basically Iron Man, da. Hayden, det var ikke det? Ja. Han som pratet med han som ville at jeg skulle gå og gjøre ditt og datt, ditt og datt. Av og til så gjør jeg ting som han ikke ville at jeg skulle gjøre, men whatever. Og så andre her, hun heter Olivia Pearce, og hun er litt sånn... crazy bitch som bare, ja, helvete, må slippes fri, siden det er good shit. Så hun driver noe og liksom... Hva faen er hun driver med noe egentlig? Jeg tror jeg er i helvete. Oi. Ok, men er ikke du i helvete? Ikke nå. Er du på Mars? Nå er jeg tilbake. Med helvete. Hæ? Jeg er tilbake på Mars med helvete. Ja, ok. Så det er... Og altså, helvete er på en måte... Det er helvete på Mars. Skjønt, det er noen som har tenkt lys og... Tenk lys, gjort det så romantisk. Det skal brenne for helvete på jord. Ok, Rasmus. Vi er ferdig med jula nå. Eller i hvert fall når episoden er kjent, så er vi ferdig med jula. Den sangen der som drar meg tilbake til barndommen. Funny, Odin. Når tror du episoden her kommer ut? Neste år, kanskje? Så ille er det da ikke. Nei, det er 2017 for oss også. Men, sånn legit, bare si noe. Jeg tenker kanskje om to måneder. Ja, det kommer hvertfall... Men tenk på at du studerer... Februar. Februar? Ja. Så alt det er Rasmus... Hvis vi ikke har tatt opp i dag... Ja. Hvis jeg og Rasmus kunne ha gått for det vi har tatt opp før i dag... Ja. Så har vi vært halvveis ute i januar. Mm. Og med resten av det vi har tatt opp i dag frem til nå... Så har vi vel kommet ut i februar. Altså. Ja. Oi. Så... Før, sånn, mot slutten av fjoråret, så har vi vært flinke til å ta opp mye mer enn det kommer ut, da, kan du si. Mm. Så... Det er jo morsommere å ta opp.
det er faktisk det. Det er funnet å sitte her og ta opp en alt etterarbeider. Fordi det er du som gjør redigeringen, det er du som gjør klippingen, det er du som gjør alt. Og du har jo tillegg litt mer å gjøre. Men altså, det er jo helt i orden. Stort sett i alle fall. Ja. Altså, nå er på en måte unntaket der da. Peter har jo ikke studert før. Nei. Jeg har jo ikke vært arbeidsledig før eller. Nei. Noe jeg håper tar slut snart. Ja, det minner meg på. Jeg må søke på noe shit straks. Nå falt vi ned en sånn. Ja. Nå falt vi ned. Bad, bad vibe pizza. Det er greit. Det er sånn, ah, shit. Ah. Nylig arbeidsløs, nylig single, ene foreldre har dødd. Ja. Ja, det er en sånn, ah, shit, det er en ganske stor gjeld. Ah, ja. Måtte jeg komme på det nå. Så midt i en sånn funny let's play episode. Altså, jeg ser sånn her, sånn, når det ikke skjer noe i spillet, det blir sånn stilt sånn. Og så blir det bare super dark stemning. Og det har vært så funnende. Se sånn. Ja, men det var faktisk en ganske trist jul da, siden alle var syk og sånn. Det var noe julestemning for meg. Og så er det ikke så lenge siden bikkja mi det var liksom. Wow, Rasmus. Det var trist når jeg var oppe på hytta. Så bare faktisk. Hør på deg, det er jo prøvende faktisk å gjøre det med vilje. Ja. Altså, det du sier er jo faktisk sant alt, ja, så det er liksom. Så du prøver jo veldig hardt der på. Except I am a positive guy, so this doesn't affect me. Nei, jeg vet. Det er derfor jeg på en måte ikke blir så effektet, for jeg vet at siden du sier det på den måten, så gjør du det for å være funny på en måte. Men du sier, jeg merker da at det er fremdeles kjipt, så det ble litt morsomt lel. Nei, men. Her ble vi i dark, ja. Velkommen til Twisted Gamers Dark Edition. Murphy. Her snakker vi om Murphy. Her snakker vi om følelser og deep dark secrets. Så, Odin, din tur. Har jeg ikke så veldig mye positivt å komme? Det er nei, det er jo det du ikke skal gjøre. Du skal komme med dark ting. Du skal dele. Ja. Din mørke. Jeg sa nettopp det er tomt for after it, jeg hadde lyst på en after it. Nei, faen er det. Åh, shit! Det er masse av det på kjøkkenet da, så det kan fikses. Det går helt fint opp. Vi har sånn quad pack med fire store pakker. Damn. Dere er After Eight-familien, skal jeg si. Du, After Eight. Og så har du mokka-bønner. Åh, mokka-bønner. Faen, det er mye bedre enn den kremtopp-skiten som jeg nesten hadde opp her. Jeg så badass. Jeg spiser After Eight før 8. Åh, vi. Hanna, hvordan går det med deg da, Kiss? Ser du blør litt? Kanskje du skal få det der sjekket ut til en doktor? Ingen som anerkjent den vitsen. Jeg hørte ikke hva du sa, jeg. Altså, det gikk bare sånn halvveis med den siden han kappet i to. Choka blir jo alltid mer funnig når du skal gjenta den. Og så på gang nummer to så var den jo ikke morsom i utgangspunktet, men jeg minnte også meg selv på at den ikke var så morsom første gangen heller. Så du ble bare sånn enda mer trist når du måtte gjenfortelle. Ja. Du har hatt lykt og hørt på en kompis av meg som heter Hongne. Hongne? Fra Folkeskolen. Jeg hører allerede utenfor hva han heter. Altså, er det et fornavn? Ja. Er det et norskt fornavn? Det spørs hva du kaller den først. Ja. Jesus Christ. Jesus Christ. Ja, han har sånn tørr i seg. Hele tiden. Folk har bare blitt gærne, liksom. Åh. Litt som Vegard. Dritbra. Med andre ord. Aha. Jo, ja, men Vegard har sånn, sånn spesiell, sær humor som er sånn, enten er det verste du har hørt, men så er det sånn, en gang i skuddåret så er det faktisk en sånn jævlig genial joke, men det er ikke fordi han er genial, det er fordi han har flaks. Det er bare at det statistisk sett er nødt til å skje en gang. Ja, ikke sant? Så enten så er det liksom så bad, eller så er det en sånn ytterskjelning av så bare sånn, wow, det her var så smart at jeg faktisk ikke flirer, jeg bare setter så pris på den, liksom. Ja. Det blir nesten sånn. Det er sånn, du bare begynner å telle layersen til den joken, og så stopper du på 5, for du orsker ikke telle mer, liksom. Når du begynner der, så er det bare sånn, wow, det her var jo dypt. Ja. Og jeg bare driter i han, bare går for meg. Og så har du igjen, på en måte, sånn, for folk som ikke på en måte er så vant til å høre på tørrisa, så legger vi merke til dem, som regel. Ja, ikke sant. Mens når du kjenner folk så godt, og du vet at de kommer til seg hele tiden, så legger du merke til, og da er det, da er det sånn, wow. Da blir det helt vilt, liksom. Spesielt når folk er sånn at de prøver litt hardt, sånn at de er ikke alltid gjennomtenkt, eller velplassert, eller sånne ting også, da. Ja. De bare kommer med dem, uten å på en måte tenke over når de kommer, og om de har bygget opp bra nok til det, og sånn, altså. Ja.
Ja, det, og det, ja, det, det en sånn skill jeg føler folk av det mangler når de forteller jokes. Ja. Men jeg vet faktisk at den hånden her, han var helt vild på den her, liksom. Til slutt så ble vi sånn smågalt, men han hadde noen gullkorn, liksom. Det begynner å komme sånn intervention og bare sånn, hei du, du må faktisk slutte nå. Ja, eller at det liksom sånn under fem minutter mellom hver, liksom. Ja, ja, da begynner det å bli litt, ja. Men han var god på det, liksom. Han var legendary. Ja, jeg tror han og Vegard har kommet godt overens. Han har suttet her. Han studerer i Trondheim, da. Ja, ok. Vi kan merge dem sammen, kanskje vi får en sånn... Prøvde noe change his ways hvis du sa fra til henne at, du, nå må du runde litt. Kanskje hvis vi setter dem sammen, så bare nuller dem ut hverandre. Kanskje de lager et sort hull sammen? Ja, for verden går under inni dem. Altså, det dem alt som gjenstår, verden er bare bad jokes og trying too hard. Ja, altså, det er bare, hver gang man nå sier en joke, så bare skapes jokesen om til et sånt fysisk vesen. Og så er det sånn, du klarer ikke engang å se for deg hvordan det skjer ut engang, men det blir en sånn fysisk ting som lever. Og da bare... Bad jokes? Ja, det, alle bad jokesen blir fysiske vesen, liksom. Welcome to hell. Ja, akkurat. Welcome to hell. Bad jokes all around. Bad jokes on repetition. Nei, altså, jeg synes et av de beste... Sitatene noensinne har hørt er hell is repetition. Jaha. Gjentagelse. Ja. Er helvete, liksom. Ja, putte bad. Så du sitter i helvete og får gjentatt, gjentatt dårlige ting, dårlige filmer, dårlige sanger, alt sånn der går på repeat. Altså, du får ikke variasjon, liksom. Det er dårlig, og du får ikke variert dårlige ting engang. Du får den samme dårlige tingen hver gang. Det må være helvete i et nøtteskal. Ja. Det er ikke mye som er verre enn det, sånn... Sånn på langsiktig ferdig ting, så er det noe av det verste du kan få det der, altså. Ja. For det blir jo tortur. Åh, oh, Gud. Ja. Hence my hate for soundtrack i Rocket Robot and Wheels. Ja. Bare, ja, ja, men jeg ser for meg det. For sånn, korte loops. Ja, nei, jeg ser for meg det at når du sitter lenge og hører noe, så tror jeg nok du kan fort bli sånn, åh, Gud! Det er mer sånn at du sitter egentlig bare og spiller spillet, du blir ikke akkurat blown away av bra musikk, altså plutselig, den 40. Gangen du hører den samme dumme loopen med stygge lyder, så får du bare nok, ja, så er det bare sånn, fuck, det her var bad! Ja, ja, sånn helt plutselig blir det noe, ja, men sånn, jeg skjønner det godt, jeg synes, men jeg og Odin har jo ikke hørt det så mye at vi har kommet dit, ja. Men jeg tror på deg at det skjer, det kan jeg godt være med på. Soundtrack er her, altså. Soundtrack er her, da. Det er jo godt og variert. Godt og blandet. Åh, stig. Det skjer for meg at det her er sånn... Jeg kan godt bare sette på det her soundtracket hjemme, liksom. Og bare ha det på. Jeg vet jo at du er ikke den største rockeduden, Odin, men... Fy, der. Wow, stegen! Fy faen, det er dish! Nei, soundtrack her, jeg digger det. Det digger. Det digger, og jeg digger. Og verden digger. Herregud. Det er så mye kaos på skjermen nå, at jeg bare blir litt sånn trollbundet av det. Ja, jeg kjenner at jeg er så glad for at jeg ikke spiller akkurat nå. Ja. Det er på en måte, det er så vakkert å bare se Rasmus spille, for han kan det. Ja. I mye større grad enn jeg hadde. Men jeg burde definitivt skaffe det her selv, faktisk, og spille det sånn ordentlig hjemme også. Det tror jeg faktisk skal... Eller kanskje sånn, kanskje ta en pause fra det etter vi spilte her, men så plukket opp om et par år, kanskje. Ja, det blir liksom ikke gammelere gameplay her, merkelig nok. Du gjør egentlig samme skiten. Spesielt med tanke på at jeg ikke spiller så mye sånne her type spill, så vil jo ikke jeg gå lei av det i samme grad. Eller, for jeg, nei, sånn, men jeg blir ikke lei av det her gjennom noe annet spillet, da. Så at jeg venter med det her, tror jeg ikke skader noe særlig. Nei, true. Men det er bare sånn, jeg liker ikke uansett hvor bra ting er at jeg spiller noe rett etter det spilt. Ja, sånn. Jeg liker å ha en pause uansett hvor bra det er. Oi. Det er sånn blanding, altså det er litt sånn Age of Ultron-følelse på den. Yeah. Han er litt sånn, det her er på en måte den
en av de eneste sekvensene I spillet der du egentlig bare nødt til å følge etter spillet litt. Ja, kan du drepe noen? Nei. Eller en sånn du dødelig hvis du skyter på den, liksom. Ja, jeg tror det går an til å få kokke av våre granater når du skyter på den, men han bryr seg ikke. Nei. Ja, ikke sant. Han driver liksom en vase rundt. Chillen på kontoret sitt mens en demonisk invasjon pågår, så han bryr seg liksom ikke så mye om ting. Men plutselig kontoret her så jo ganske shine up ut da. Så her ser det ikke ut som det har vært så mange demoner av turene enda. Nei. Så, og så har han tatt vare på litt sånn old school scripts og runes og sånn. Ja, en kultivert robot. Ja. Yeah. Han programmert til å ha masse kultur da. Eller det en sånn faktisk menneske som har bare puttet intelligensen sin inni der? Jeg tror hjernen hans her. Så det en ekte hjerne, bare en robotkropp liksom? Jeg tror det. Ja, okay. Så prøvde andre speedrunneren der. Han måtte også stå og bare tolerere at han drev å prate litt. Men så skjønner han en heisport her, og så bare skjøyte han seg opp gjennom heisen, og bare opp på taket her, og så hoppet han dit, og så datt han ned gjennom taket borti der. Og så bare var han inne I BFG Gun Chamber og bare Shit, what's up, folkens? Ok, nå jeg ferdig med levelen, det boss time. Wow. Så jævlig crazy. Så det jo faktisk et punkt I spillet hvor selv speedrunnerer må vente på noe. Ja. Yeah. Det jo ganske sykt. At han ikke har funnet en glitch gjennom det da, fy faen, for dårlig altså. Du må ta så, du må ta så skyt en sånn eske som sånn treffer deg så du flipper gjennom veggen og flipper gjennom masse dimensjoner I spillet og lande på... Men det jo sånn speedrunning her. Det jo sånn Super Mario 64 speedrunning, så jo helt sinnssyk. Hvor de bare longjumper mens de dytter dem bakover og så lander de imellom to kanter så de bare spredt gjennom ting. Og så havner de I en level du ikke skal klare å komme deg til på det punktet og så bare, åja, her vi. Ja. Helt utrolig, egentlig. Mm. At de klarer å finne ut sånne ting. Men jeg husker, ja. Det noe av det artigste jeg visste var Jack 2. Når du hadde klart spillet og fått tak I liksom all cheatsen og sånn. Det var bare å springe rundt omkring, og bare klikk. Prøv, så kom det bakom vegga, og langt opp I vei, og hopp. Rasmus prøver på det samme her, da. Hva da? Å skyte seg opp I, og glitche seg gjennom heisen. Din even litt virk. Nei. Didn't even litt virk. Men nå egentlig episoden ferdig da. En det også, ja. Ja, ja. Det gikk fort det gikk der. Men